Jeg er så stolt av det gode arbeidet som alle medarbeiderne på Veterinærinstituttet har bidratt til i dyrehelserapporten 2021. Dyrehelserapporten er et så viktig kunnskapsgrunnlag for at vi kan komme tidlig inn når det er smittsomme sykdommer. Og ikke minst også i forhold til at vi kan rådgi forvaltningen i forhold til resultatene i denne rapporten. Det er avgjørende å vite mest mulig om dyrehelse, og rapporten vil gi et godt kunnskapsgrunnlag for å rådgi forvaltningen. Vi på Veterinærinstituttet, vi gleder oss til å overrekke dyrehelserapporten 2021 til bruk i forvaltningen.